Dankjewel. Kamera på vestsida også, filmen er litt over. Hatt fjernkontroll. Når den musikken er ferdig, skal jeg banne på at det spiller. Thank you.
det kom. Så er det hele båten. Det er stillbilder i bilen her også. Snart ferdig nå, tenker jeg. Ja, nå det tomt. Det litt mye for den, det blir for mye lys. Ja, det var godkjent. Ja. Bra det.